kveld er absolutt viet Norges mest suksessfulle popband gjennom tidene. For med AHA fikk Norge sin første og hittil eneste supergruppe. De har solgt over 20 millioner plater, og snart slippes deres åttende album, Lifelines. Men eventyret begynte i 1985 med en musikkvideo som 17 år senere fremdeles regnes som banebrytende. Og Take On Me ble fulgt av mange, mange hitmelodier. Det var 17 år på 3 minutter, det. Tabu-versjonen. Det sånn det føles. Men altså, dette jo, når jeg sitter og ser her, så tenker jeg at dette et stykke pop-historie som veldig, veldig mange nordmenn har et veldig sterkt forhold til. Det skjedde noe på 80-tallet, ikke sant? Altså, det var jo en tid hvor det var hylende ungpiker og alt det der, men det ikke riktig sånn lenger nå. Nei, men det forandret, altså. Nei, dessverre. Ja, det jo litt trist, kanskje. Jo, men dette var jo et av problemene våre, at vi hele tiden ble assosiert med det type publikum, og vi sto på konserten vår og så at vi, ikke sant, det stemte jo ikke. Vi hadde jo en utvikling også mot noe, kan du si, på 80-tallet. Og det var noe av det som vi sleit med, den, rett og slett at det ikke fikk lov til å utfolde seg som det skulle og ville. I dag har vi en blanding. Akkurat den talen der, den kan Morten Fønn, brukte vi 12 år på å perfeksjonere, ja. Liksom å fortelle hvordan det egentlig var på våre konserter. Ja, men det var jeg liker det. Det var en stor... Litt sånn trøstende på en måte. Ja, trøstende. Det er jo litt sånn morsomt det der, fordi at de som er 15 år i dag, de var ikke engang født da Take On Me kom. En god del av de som dukker opp også nå, de er hverken barn av de som på en måte var vårt iherdige publikum i gamle dager, eller dem, kan du si, de ligger midt imellom. Så det er jo en blanding, kort og godt. Det må dere akseptere. Det må forskes litt på det der, okay, så vi finner liksom... Ok da, vi får forske litt på det. Men 80-tallet var tiåret som på mange måter forandret Norge. Ikke bare ble det lov å kjøpe melk og brød på søndager, men det helt utrolige skjedde at et norsk band fikk suksess i utlandet. Måpende nordmenn kunne ikke riktig tro det var sant, og også hos unge programledere i Monopolkanalen NRK var undringen stor. Men vi sitter ikke alene her. Vi har nemlig med oss en kjekk ung mann, som det heter, nemlig Magne Furuholmen fra gruppa AHA. Dere har gitt ut en LP nå, Hunting High and Low. Hvordan går det med den forresten? Jo, den selger jo bra i USA da, og er i disse dager lansert i England, så vi krysser fingrene for det. Det er en ganske spesiell video. Kan du fortelle litt om den? Jo, det er en blanding av såkalt live action da, og tegnefilm. Men hva er det som gjør at man lager en video som koster 1,5 million kroner? Tidligere så var det jo turnering og at de sendte grupper rundt på forskjellige steder til personlige opptredene sånn, som var veldig viktig for en lansering av gruppe. Men nå har video tatt så mye over liksom, at det viser seg at det lønner seg å ha satt så mye på video. Ja, dette var jo et tankevekkende gjensyn for flere av oss kanskje. Men i hvert fall... Du hadde samme motekonsulent jo helt på den tiden. Jeg hadde det. Det var 80-tallet, det er jeg helt sikkert. Men uansett, snart kommer Lifelines, det åttende albumet. Og det er alltid skyhøye forventninger når dere kommer med noe nytt. Er det sånn, er det en byrde å ha med seg på en måte hele den historien fra AHA, eller er det en litt sånn velsignelse? Vi hadde jo absolutt en tung tid med det tidligere. Når vi slo igjennom sånn som vi gjorde, med det som fulgte av sånn sirkuskaos, altså. Så var det en byrde. Nå føler jeg vel ikke det. Det har gått såpass mye tid, og vi blir på en måte ikke assosiert med så i den grad med alt det andre rundt. Nå dreier det seg mer om at låtene er nå liksom 20 år gamle eller noe sånt, altså. Og de fungerer utmerket live, for eksempel. Så i dag føler ikke jeg i hvert fall at det er en belastning. Men det er jo en egen situasjon når du lager et album nå, og det blir sammenlignet med de 7 andre som kom før, og, ikke sant? Ja, for det vil skje, ikke sant? Mm. Da sammenligner jo folk med noe de har hørt veldig mange ganger før, og så, som er blitt en del av whatever. Så det...
Men på en side er det, jeg synes det er litt ok. Spesielt turnémessig også, for du kan liksom spille til to forskjellige publikum. Du kan spille til den som kom for å høre de gamle låtene, og så har du også en gruppe som er bare interessert i den nye. Så. Under innspillingen av det nye albumet Lifelines slet A-ha med samarbeidsproblemer og ulike interesser. Faktisk møttes de nesten aldri i studio. Derfor har vi intervjuet A-ha-medlemmene hver for seg om denne perioden. Det som har forandret seg helt klart er at Morten har krevd mye større plass i, skal jeg si, den kreative kjernen. Og det tror jeg har vært, i ettertid så ser jeg det som sunt, selv om min holdning, egentlig grunnholdning, alltid har vært at vi burde egentlig bare gjort alt sammen som en samarbeidsform. Det er nødvendig at jeg skriver i å ha sammenheng. For jeg vet at jeg representerer en side som bandet bør ha, rett og slett. Det er en mavefølelse som er sterk, og som jeg ikke kan se bort fra. Så når du skal bryte tydelige rollemønstre, så gjør du det fordi du tror på noe annet som du tror er riktigere, på et vis. Og det må bare gå sin vei, altså, gå sin prosess. Magne og Morten har veldig sterkt ønske om å bidra med på låtsiden. Så det har vært på en måte en ny form å jobbe på, liksom. Så vi jobber veldig individuelt også. Det har vært lite av alle tre i studio på en gang. Dere har liksom sittet nærmest på hver deres tue, og så... Sittet med hver vår mobil. Vi hadde jo fem forskjellige sentre som utviklet plata parallelt. Men føler man da at du har liksom kontroll over produktet? Nei. Nei. Men den kontrollen har du på en måte aldri, og den er ikke sunn å ha heller, men... Men at du ikke blir kastet i svingene er et lite poeng. Ikke sant? Paul drev med Savoy og fortsetter med det, og jeg tror på en måte han ønsker å fortsette den type arbeidsprosess hvor han er mye mer alene med sine ting. Så det gjorde jo at det var helt interessant for meg å sitte og vente på et samarbeid. Så det startet bare med at Magne og jeg begynte å skrive sammen. Så vi var i full sving når Paul endelig kunne trekke pusten. Han rakk knapt det, egentlig. Så den har jo kommet liksom deisende ned over ryggen på Paul, altså den plateinnspillingen her. Altså, hvordan blir man enig om hvilke låter som til slutt skal være på plata? Ja, men denne her var jo veldig greit, for da var det liksom bestemt at det skulle bli en tredjedel hver, liksom. Veldig demokratisk, da. Ja, så da var det mer å finne ut, ok, hvilke av mine låter har jeg egentlig lyst til å ha med å... Hvilke låter synes jeg albumet trenger, liksom? Vi begynte med et slags demokrati, men det blir ikke det til slutt, og det er derfor det ble en så individualisert prosess. Den største forskjellen for meg er vel egentlig det at Paul var mindre interessert i innblanding og samarbeid, og som et resultat av det så måtte jeg på en måte bestemme om jeg skulle liksom tviholde på en samarbeidstanke, eller om vi skulle bare gå videre og gjøre de tingene som vi gjorde hver for oss. Vi er ikke 20 lenger nå, og alle tre har lyst til å prøve forskjellige ting. Så i stedet for at du står og hakker på hverandre, så kan det være mulig å liksom se hva jeg har her, og om du har der, og ikke sant, se om det går an å få en eller annen sens som vi kan bruke videre. I et presseskriv så sier du at det finnes ikke enkle utveier i dette bandet. Det er en evig kamp. På hvilken måte er det det? Jeg tror på en måte å ha et forum for oss alle tre hvor vi går inn med boksehanskene på. Altså det er liksom en sånn rom hvor vi vet med en gang vi åpner den døra så går vi inn og da har vi boksehanskene på. Da er det liksom om å slåss for sitt syn. Det er veldig lett å finne seg mennesker som på en måte har enorm respekt for det du har gjort tidligere og som står på en måte litt mer på pinne, men altså når vi tre er sammen, så er det liksom, ok. Ikke sant, det er en litt sånn hardere tone som jeg tror avføder noe spennende av og til, men som selvfølgelig kan bli ganske tøft av og til også. Forstår jeg deg rett hvis dette ikke er en arbeidsform du anbefaler andre band? Nei, dette er mer når du har jobbet sammen i 20 år. Da kommer du til dette stadiet. Det er på en måte, ok, what else can we do? Jeg har jo håp om at vi fører seg og ender opp i det samme studiet. Ja. Men vi må gjøre disse tingene for å på en måte break it up.
For ett år og noen få dager siden så fylte 25 000 mennesker Valhall to dager på rad under A-has comeback-konserter. Men også fra utlandet strømmet tusenvis av fans til Oslo, og en hadde faktisk reist helt fra Australia for å møte A-ha. Bak plexiglass står A-ha-gutta godt beskyttet når de skal møte den elleville fansen. Det blir noen sterke øyeblikk fra ei som har offret alt, og har reist helt fra den andre siden av kloden. Du vil ha den på norsk? Ja, noen fans går til og med så langt at de lærer seg norsk. Når man er så ung, en ung jente som er blitt forelsket i et popstjerne, så det er en veldig strong motivasjon. Fans fra hele 27 land kom for å oppleve de norske heltene. Jeg har kommet så langt, jeg vil virkelig møte Morten og få min foto tatt med Morten. This is my only chance. Men når helten først dukker opp, oppdager ikke Naomi at han står rett bak henne. No, but it's okay. You got your picture. He was doing like this. He was doing like this. But I wasn't looking. You were looking too. Both of you were like this. Men til slutt ordner det seg for en trofast A-ha-fan. Morten signed it. Very happy person. Er dette episoder som du kan huske, eller går det bare i hverandre? Svaret er nok ja på begge deler, ja, akkurat. Tror jeg. Jeg husker jo dette, for det er ikke lenge siden. Og Valhall er ikke lenge nok siden til at det blir bare graut. Det var jo Valhall spesielt for oss også. For vi hadde vel ikke sett for oss en sånn type konsert, kan du si, i Norge. Ja, for det tok jo helt av det. Ja, og antallet, også mengden og hele entusiasmen, ting har jo for så vidt forandret seg her hjemme også. Jeg mener, når du er liksom passert 40, så regner du ikke umiddelbart med å bli klistret opp på sånne rosa poster, liksom. Så vi hadde et lite håp om at det kanskje ville være litt annerledes. Og det henger sikkert noen poster her og der fremdeles, tror jeg. Ja, men det er likevel det er veldig annerledes nå, og den siden av det gjør det utrolig mye lettere å holde på. Du har sagt at ting er annerledes nå enn det det var, men hva er det som er annerledes i forhold til dette her med denne popstjernerollen som dere jo må spille? Ja, men nå har du jo på en måte litt mer... Du har en litt sånn høyere grad av distanse til den rollen du utøver, på en måte. Det er litt morsommere, for at du leker litt mer og mer. Og det blir et slags sånn rollespill. Det blir sånn vår egen lille rollespillverden. Så den rollen er noe dere på en liksom, måte går litt sånn inn og ut av? Solbriller er sånn, det er du tar på det, da er du der. Det er... Se her, ja. Da er du der med en gang, ikke sant? Så enkelt er det for meg, altså. Det er av og på. Ja, A-ha ble jo tidlig kjent for sine musikkvideoer, og filmregissør Harald Svart var mannen bak den mye omtalte likehusvideoen fra den forrige platen. Og han fikk også ansvaret for den siste videoen til A-ha. Det var ikke meningen å trakke så mange på tærne siste gang heller, men nei, den her tror jeg ikke skal bli bannlyst på noen måter. Havana, Cuba er innspillingssted for den nye videoen. Men selv om historien er mindre kontroversiell denne gangen, er oppgavene like ubehagelige for A-ha-gutta. Jeg var jo overrasket at A-ha og de ville jobbe med meg igjen, fordi sist så hadde jeg jo Morten liggende i et badekar i to dager. Og denne gangen her så skulle han være ute i regnet midt på natta i Cuba i to dager. Så det er jo Noahs ark da, det er denne gamle bibellegenden, men i stedet for at... Ja, det er jo et par dyr og litt sånn som kommer opp, så er det stort sett rockestjerner og kirkens menn og dronningen og alt sånt. Mens de fattige blir stoppet til døren. Paul, snu deg! Ja. Magne. Paul, snu deg igjen! Hele ideen er jo det at de liksom er rockestjerner, og så kommer de ombord og ser de at det er rockestjerner som nå. Det er payday liksom, de må vaske dassen og gjøre oppvaska og alt sånt. Jeg hadde jo gjerne satt pris på om de spurte meg en gang til på neste video, men jeg skjønner hvis de er møkka leia å være våt og seg. I morgen er det utgivelse av singling, og da har jeg lyst til å snakke litt om denne videoen.
For nettopp i den videoen så synes jeg kanskje jeg aner en viss sånn selvironi i forhold til dette med stjernelivet og kjendiseri og sånn. Plutselig så er det noen som vasker doer og vasker opp. Det tok oss bare liksom 20 år å vise et glimt i øynene. Nei, det er jo selvfølgelig... Det er jo sånn video som i utgangspunktet snakket med Harald om det tidligere, så var liksom sånn, skal vi ikke bare lage den mest klysete videoen vi kan, og så se om vi kan ta brodden av på slutten, liksom. Så det er jo en sånn ganske, hva skal jeg si, video med ganske høye pretensjoner, så du er nødt til å på en måte ha en litt sånn en humoristisk vri på den. Men altså, vi trodde jo at forrige videoen, også var... Morsom? Ikke var så høytidelig, på en måte. Men dere valgte altså Harald Svart en gang til? Ja, absolutt. Forrige videoen er noe av det beste vi har lagd, så det var jo naturlig å gå til han. Det var denne som da i ettertid har blitt kalt likhusvideoen. Ja, det skjønner vi nå. Vi kaller den Velvet. Harald Svart sier at han likte å gi dere litt sånn sure oppgaver. Hvordan merket dere det? Ja, jeg merket det i hvert fall. Du merket det, kanskje. Jeg var drukna i vann, altså gjennom hele opptaket. Du ble litt sur også. Du ble sur, ja. Jeg slåss bare for å holde liksom, skuta på rett kjøl. Det var to svære brandslanger som sto på meg cirka hele tiden. Så. Det var verdt det for de to sekundene i videoen hvor du ser våt ut, da. Det synes jeg, altså. Den dagen. Nei, det var utrolig hvor våt du kan bli. På land. Men dere andre slapp unna dere, da? Det ble oppvasken på meg, ja. Så. Altså, Magne har jo vært tett på tråden til... Lett på tråden? Nei, tett på tråden til, med Harald. Ja, nettopp for å slippe unna de mest hårete oppgavene. Ja, du endte jo opp med å vaske do, da, så jeg vet ikke. Jo, det var jo... Jeg hadde gjort det en idé, altså, hvis vi kunne bytte av de rollene der. Ikke hvis du hadde sett de pottene. Det var gjort en ordentlig jobb av de som rigget det, altså. Ja, jeg trodde faktisk det var dassen, ja, så jeg var bortom der før. Ja, det var derfor. Men den armen din, den skal nok pressen få være opptatt av fram mot turnéen og konserten på Ullevål. Hvordan skal dette gå, da? Ja, nei, det er jo rørende omtanke, selvfølgelig, fra... Mm. Men jeg mener, det er jo ikke så lenge til 8. juni, og et komplisert... Nei, men... Med dagens teknologi. Ja, akkurat. Så, nei, altså jeg satser på å være restaurert igjen, jeg, altså til det. Og så fikk dere ikke minst oppfylt det som må være alle gutters drøm, nemlig å spille på Ullevål. Ja, det er jo en nasjonal stadion, det er liksom ikke bare en Oslo stadion det vi snakker om der. Ja, altså vi gleder oss veldig til den konserten, for det er jo første konserten på Ullevål stadion, og det er på en måte en fantastisk arena for konserter som vi håper kan bli, liksom gi et sånn nytt liv til flere typer utekonserter i Oslo sentrum. Vi avslutter med Has nye musikkvideo. Her er Forever Not Yours. Takk skal dere ha.